Hei. Noe som mange kanskje ikke er klar over at barnevernet har gjort seg skyldig i, det er vold. Hvordan i all verden henger det på greip? Jo, straffeloven paragraf 273, det er jo når du skader et annet person fysisk eller deres helse. Fysisk vold er straffbart. Det kan du se liksom en blåmerke og den type skade. Men psykisk vold er like straffbart som fysisk. Og hvordan kommer det her inn i bildet? Jo, gaslighting, det er at du får noen andre til å tro at de har gjort noe galt, mens de ikke har gjort det. For eksempel her om dagen så pratet jeg med en familie hvor barnevernet fikk dem til å føle seg som dårlige foreldre fordi at det var et svimerke i gulvet. Og en annen ting var at de mente det at faren jobbet ikke godt nok. Dette her er gaslighting. Gaslighting er definert som psykisk vold. Og det forekom, og det er faktisk vitenskapelig bevis at det skader faktisk hjernen din. Så her har barnevernet brøtt straffeloven paragraf 273. Takk for meg.